Du våkner opp og tenker at det er bare en ny dag. Og at alt det fra i går var bare en drøm. Men så kommer du på hva som har skjedd, og alt er bare fælt igjen. For først er det sånn at rusmidlene virker jo litt forskjellig. Når det gjelder alkohol, da, som er mest vanlig, så blir jo sanseapparatet sløvet, sånn at du for eksempel får lengre reaksjonstid. Men så i tillegg til alt det som du kan på en måte måle, så er det jo noe som heter dømmekraft, sant? Eller vurderingsevne, som går litt på om du greier å være smart når det trengs å være smart. Så det at du kan gjøre en del dumme valg, da. For eksempel så kan det hende at du vil kjøre mye fortere enn du ellers ville ha gjort, eller du vil velge å kjøre på plasser hvor du kanskje ikke burde ha kjørt. Det er vanskelig å vurdere i forhold til om det er glatt og sånne ting. Martin hadde kjørt 500 meter, og da hadde han kjørt ut for en bratt, veldig bratt skråning, og flegget rett inn i et tre. Og han hadde ikke på seg sela. Men Martin var så full av at han aldri skjedde så fort, så han hadde klart å reagere på hva som hadde skjedd med ham. Det første jeg tenkte, det var at han er bare hjem til en kamerat. Men jeg kjenner fortsatt den følelsen av å være redd for at det var noe som hadde skjedd. Jeg var så redd for at det var noe som hadde skjedd, så jeg fikk med så utrolig mange venner på å lete etter den. Vi for rundt og kjørte over alt der vi trodde noen kom med. Vi kjørte over hele Trondheim. Vi var borti alle kroker og der det ikke var noe gatelys og alt. Vi var leta overalt. Men allikevel så hadde jeg det håpet om at den bare var til en kamerat. Men jo lenger og lenger vi leta etter den, jo mer og mer forsvant det håpet. Ja, det er jo alltid en uskyldig tredjepart i sånne tragiske ulykker. Det har store samfunnskostnader, og det er klart det medfører smerte, det medfører sorg, og det tar år å komme over. Martin er verdens beste. Han var sånn. Han gjør alt for at alle skulle ha det bra. Han var, nå har vi beskyttet som storebror, men han brydde seg, og når Martin var her, så var ingen som var alene. Han var ikke sånn som snakket stygt om folk og utestengt folk. Han var snill mot alle.